Jeg kommer nå nettopp fra Stortinget, hvor man har besluttet å innføre en times fysisk aktivitet hver dag for barn og unge i skolen. Dette er en seier for Legeforeningens folkehelsepolitikk. Vi har jobbet med dette i mange år. Det har å gjøre med forebygging av livsstilssykdommer, for å bedre psykisk helse hos barn og ungdom, og også for å bedre trivsel. Så dette applauderer vi virkelig.